Takk, president. Det få andre samfunnsområder hvor behovet så grunnleggende til stede for å tenke nytt og annerledes som innen jernbanesektoren. Og president, på vår felles jernbanetrasé fra Askim til Oslo så har jeg denne uken opplevd tog i rute, varmt nok, langt nok. Måtte det bare vare. Det går kalde tog gjennom landet, de for korte, signalanlegg og kjøreledninger på avveie og en punktlighet som avdekker svakheter innen dagens organisering. At årlige bevilgninger heller ikke blir brukt opp til det tiltenkte formål, roper også på omdanning av Jernbaneverkets organisasjons- og tilknytningsform. Med det overordnede mål for øye å sikre og bedre jernbanetjenestene. Bevilgninger for 1 år om gangen til Jernbaneverket gjør at rasjonell planlegging og for kostbare prosjektgjennomføringer blir stempelet, og vi kan gjøre dette både bedre og billigere. Vi kan for eksempel flytte det til det samme Jernbaneverket administrativt og omdanne det til aksjeselskap. Det vil Høyre. Behovet for nye løsninger og moderniseringen det åpenbar, som sagt, og det vil blant annet gi større forutsigbarhet. Det vil minske vår politiske detaljregulering, og vi i Høyre vi vil ha bygging av togtraseer fortløpende, sammenhengende og raskere. Nye finansieringsformer og alternative organisasjonsformer vil se lys. Det veldig provoserende at regjeringen ikke har funnet rom for å oppfylle Nasjonal transportplan på investeringer i jernbanenettet, og det behov for investeringer nettopp i en sånn infrastruktur. Og kryssningsspor på mer enn 600 meter en av de tiltakene som det et økt behov, bare for å nevne en ting. Det avgjørende både for gods og at reisende skal komme frem. Intercity-trianglet Skien, Lillehammer, Oslo, Halden og svenskegrensa vil med tempo til regjeringen få dobbeltspor om 40 år. Det simpelthen ikke raskt nok og ikke godt nok. Så god råd har ikke nasjonen, president. Pendlere og næringsliv vil tape og lide som følge av dette. Det handler om å spare seg til fant. Det gjør regjeringen med sin aversjon mot enhver form for modernisering og nye metoder for bygging og finansiering. Alle skjønner at 10 år med forsømmelse og etterslep, det tar det tid å ta igjen. Men ingen skjønner at det ideologiske begrunnelser for ikke å nytte finansiering ved at private og offentlige samarbeider, eller at private entreprenører får oppdrag med å nytte plan- og signalkompetanse i tilstrekkelig grad. Når statsrådens egen organisasjon Jernbaneverket ikke ifølge Riksrevisjonen har kunnet gi korrekt informasjon om forbruk av vedlikeholdsmidler, så det unnfallende at regjeringen ikke tar grep for å se på dagens organisering. I går i Drammen, en gravemaskin sneiet en stolpe som alle kjøreledningene på Sandvika stasjon var festet til, og kortsluttet strømmen på hele Drammensbanen. Kunne det skjedd på Gardermoen? At noen graver feil uten at sikkerhetssystemene varsler. Det en nasjonal skandale at regjeringen ikke til de grader tar de nødvendige grep på jernbaneområdet. Og det blir meget vanskelig, om ikke direkte uforsvarlig, å pøse midler inn i en organisasjon som ikke kan redegjøre, ikke nyttet til formål de selv har etterspurt midler til. Nesten 1 milliard ubrukt av årets bevilgninger totalt på samferdselsområdet. 1/3 av bevilgningen til rassikringen ubrukt, og tilsvarende det også med 260 millioner på vedlikehold av den potten på 1,3 milliarder. Syns statsråden at hun har kontroll, og hva vil hun foreta seg? Ingenting? Fortsette med umoderne organisasjon og organisasjonsmodeller. Og jeg viser som sagt til det forslaget vi tidligere har kommet med fra Høyre om omdanning til aksjeselskap. Og Riksrevisjonen sier også i sin rapport når det gjelder tiltakspakken som ble gitt til Jernbaneverket, at der det altså 929 millioner igjen på bok. Utvikling av jernbanen går i gal retning til tross for økte bevilgninger til vedlikehold har vært prioritert over tid. Og det at regjeringen motsetter seg denne omstilling og assistanse også fra private aktører i en grad som gjør at man hadde kommet i tu med planlegging når det gjelder kapasitet og kompetanse,
En sånn politikk er altså skadelidende for norsk jernbane. Pendlere og næringsliv sviktes. Folk bor i distriktene bl.a. for å kunne komme på jobb i hovedstadsområdet, og en statsråd for Senterpartiet svikter altså distriktene.